Ja, nå har altså en fra hvert lag kommet ut av boksen, og det er de som skal svare på spørsmålene, men det er de som sitter igjen i boksene som avgjør om lagkammeraten skal svare. Når de har hørt spørsmålet, så må de raskt trykke på denne buzzer-knappen hvis de tror at lagkammeraten kan svare. Svarer han eller hun rett, får de poeng, men svarer de feil, går poenget til det andre laget. Her kommer første spørsmål. Hvilken farge får man om man blander blå og rød? Det mener Mia at du vet, Erik. Blå og rød? Ja. Da får du grønn. Du gjør ikke det, vet du. Nei. Du får lilla. Nei. Det betyr at det er poeng til Knut og Katrine. Ja, men du snekker. Du maler og snekker, må du kunne. Maler du så mye? Nei, det var det jeg skulle til å si. Jeg har jo aldri malt i hele min. Han er snekker, han er ikke maler. Vi går videre. Hvis du har -2 på begge øynene, er du da nærsynt eller langsynt? Mia mener at du vet det, Erik. -2? Ja. Da er du langsynt. Da er du nærsynt. Ja. Jeg har jo haukesyn, jeg har aldri vært hos sånn... Det betyr at det er poeng til Knut og Katrine. Hvilke to artister var med i duoen M2M? Mia mener du vet, Erik. M2M. Ja. Marion Ravn er den ene. Ja. Og den andre? Heter? Malin. Nei. Gjør hun det? Maria. Den andre har du ikke helt kontroll på? Nei. Nei. Og da blir det ikke poeng. Nei. For du har bare sagt halvparten av svaret. Ja. Marit Larsen. Marit Larsen, selvfølgelig. Ja. Og da blir det poeng til Knut og Katrine, da. Det er du som skjemmer meg ut. Ja! Ja, men, du hvor lenge hva var det siste jeg sa til deg før jeg gikk? Hva var det siste jeg sa til deg? Hva var det siste jeg sa? Ikke trykk hvis det er musikkspørsmål. Hva siste jeg sa? Ja, la du merke til hvor lenge jeg ventet. Ja, du ventet lenge. Ja. Men så kunne du ikke de der lenger. Klart ikke. Her kommer et nytt spørsmål, dere. Hva var Robin Hoods motto? Det mener Knut at du vet, Katrine. Robin Hoods motto. Altså, ta fra de rike og gi til de fattige. Ja, det er ikke verre enn det. Ja, det er jo det. Jeg stoler ikke på det lenger. Nei, det stolte du ikke på. Jeg kunne det. Ja, men det kunne også Knut og Katrine, det er de som får poenget. Men, hvem skrev Sofies verden? Nei, det var sånn. Det mener Knut at du vet, Katrine. Jostein Golder. Ja. Hadde du visst det, Erik? Ja. Hadde du? Selvfølgelig, jeg har lest det. Du sier du kan ikke nå om forfattere. Musikk, jeg visste det. Ja, forfattere har du sagt. Ja, men det er poeng til Knut og Katrine.